Og det her veldig sånn gjenkjennende mønster som har gått igjen hele tiden. Et spill fra NATO, så sier jeg, i samarbeid med vestlige media. Nå har de ledelsen i NATO, og så Biden og slik har sagt at vi kan ikke tillate at Ukraina bruker våpen som de har fått av USA og eller NATO, langdistansevåpen som kan brukes inn i Russland. Fordi det kan eskalere situasjonen. Og det som alltid skjer etterpå da, og det har skjedd den gangen her også, at de signaliserer, jo, vi vurderer likevel å tillate Ukraina å bruke våpen som de har fått av NATO. Bare våpen som må opereres på en eller annen måte av NATO-personell. De signaliserer, gir et signal, sitter rett uten, gir et signal om at Ukraina kanskje skal få gjøre det likevel. Og så er alltid noen journalister selvfølgelig som går på Putin og spør det. NATO har tenkt å tillate Ukraina å bruke NATO-våpen, langdistansevåpen, til å treffe mål langt inn i Russland. Og Putin har selvfølgelig må si, og hvis de gjør det, så er det her en veldig eskalering, fordi at de NATO-våpnene der, det greier ikke ukrainerne å bruke selvstendig selv. De må nødt å hjelpe av NATO til å koordinere mål, og deles operere det her, så han anser det som en NATO, et NATO-angrep på Russland. Og det vil selvfølgelig få konsekvenser, det må han jo si. Og så neste steget, hvis man følger det mønstret som har gått hele tiden, om det F-16-fly det snakker om, eller hva som helst, så er det vestlige media som er neste som spiller ut. Da spiller de ut. Putin truer NATO. Og så vinkler på en måte som at Putin skal diktere hva NATO skal tillate eller ikke. Og så skaper de et trass i befolkningen. Der den vanlige nordmann og vanlige vestlige borger som har blitt pumpet opp med antirussisk og Hitler-putinsk propaganda, som skal ikke la seg knekke av en Putin og si, nei, hvis pokker vi sånn Putin sier at vi ikke skal gjøre sånn, så skal vi gjøre sånn. For han skal ikke bestemme over hva vi skal gjøre og ikke gjøre. Og det er akkurat det NATO vil frem til, krigsviser han. Og det samme mønstret har gått gjennom hele tiden, samme hva slags våpen NATO i utgangspunktet ikke har skulle ha sendt til Ukraina, blant annet i F-16-fly, så var samme mønstre. Og det er dessverre folk da som har blitt manipulert frem til tross. Til å trosse Putin. De skjønner ikke at det de er med på å bli manipulert til, vil ende med 3. verdenskrig og atomkrig og utslettelse av hele Europa.